Kenneth Syversen, nå er det altså like før vi skal lansere 90-årets julesang for å ta litt sterkt i. Du har altså skrevet en helt ny julesang for dette programmet, men du har ikke gjort det alene. Nei, 50% av ero, minst, må søster mi Solfrid Syversen få, som har skrevet teksten. Hun har gitt ut både noveller og diktsamlinger, men hun sa at det var det vanskeligste hun hadde gjort, det var å skrive en julesang. Men det må jeg også si, altså, det å lage den melodien og sånt, det er... Hva bygger du inn i en julesang i vår moderne tid, og som skal ha litt av det gamle med seg også? Ja, det er akkurat å finne den mellomtingen der med både det skal ha... Det var en gang julesang, om han kommer til å hette Det var en gang, eller om han kommer til å hette Det var en gang julesang, det er ikke helt sikkert enda, men det er akkurat dette her med, det er altså barndom og minnene, og samtidig at den har dette her evige i seg, som både julebudskapet og, stemningene rundt jula. Ja, da vil ikke vi vente lenger, vil vi det? Nei, da... I tiden kom i en ny, helt ny julesang skal presenteres. En gave til Norge Rundt, ser han. Herborg og Kenneth. Takk skal du ha. Skogen står stille og mørk. En kristen har blodrøde ben, på himmelen er spent et sølvdråpe slør. Snart skal stjerna skina som før, langt borte er brått så nær. Det var en gang julesong, barndommens klokke har stanset. Hender i ring et glensjende tre, der små varme føtter skal danse. Ei lyskjegle fanger oss inn i mørkeste vinters tid, knyter oss sammen i varme og lys, lukker oss inne så ingen frys, og skuggene glir forbi. Det var en gang Thank you.
Ja, da spørs det da, Kenneth Siversen, om du og søstra di har klart å lage en ny folkekjær julesang med Det var en